Hvor du ser det han? Nei, jeg har hørt det. Det er en sånn jævla irriterende sniper som skjøt sånne explosives. Jeg ser han der borte. Ja. Jeg skal ha hatt sniper min, han vet du. Han har to der borte. Som... Ok, jeg sniker meg borte. Eller, her var veldig mye loot. Noe av det kan jeg trenge. Å, oh, yes! Appla! Da kan jeg quick kill. Ok, jeg quick healer. Hvis du bare marker hvor de er, så kan jeg... Ok, nydelig. Nei, de har... Ja, to kan jævla leie inn sin. Å, du, de har sånn shield keg. De står i hele. Ja. De har den, ja. Du må passe på å ikke bli truffet av den, ok? Av sniperen? Ja. Det setter seg sånn jævla bombe på. Sniperen tar ikke mye liv, men bomba tar det ganske mye liv. Skjønner jeg. Jeg er... Titan 22. Oi! Faen, nå får jeg bomba på meg. Ok, det er bra. Det er bra. Det er med en hvor jeg var veldig forsiktig. Lære med... Å, den sprengte jeg selv! Å, hittet han 22. Hytta den 22 igjen, jeg tenker den 44. Åh, oh. Nei, jeg ble truffet av den bomba. Jeg skal bare medde litt. De er ute i det åpne. Ja. Yeah. Nei, jeg var truffet. Ok, heal opp. Han sitter oppe i treet her. Nei, ikke det treet. Det her treet. Faen. Han sitter oppe i treet her borte. Ja, vi kan ta den her sist. Vent, hvis den ikke er der, hvor er den da? Åh, han er der! Vent! Vent, er det en duo og en solo? Ja. Soloen er her borte med meg. Åh, det er jo Big Shield, den. Hvor er han, henne? Jeg vet ikke. Han er ferdig med handska nå. Pass på da, pass på. Vi må hit deg i. Ja. Gjem deg bak her inn, det går ikke an å nødlegge. Crack on! Nydelig. Hvor er han siste? Jeg vet ikke. Han lever ikke lenger. Nei. De er ute i det åpne nå. Han døver ut i stedet.
Var den der Kommer. keggen? Nå er keggen over, nå kommer de. Da bare gjør seg klar. Crack han! Nydelig. Jeg har hittet dobbelttaggen, 23. Han kjører han! Cracka inn, cracka han! Faen, nå spiller han farlig. Åh, da må spille aggressivt, ass. Han er så low! Nok han inne! Nydelig. Yes! Nydelig! Han første veldig bra, demo, da. Veldig bra. Takk, i like så.